Farriseide Porsgrunn, gigantprosjektet som nå skal overleveres etter 6 års bygging i Vestfold og Telemark. Med til sammen 22,5 kilometer dobbeltspor i jernbane, 7 tunneller og 10 bruer. Et anlegg med en prislapp på rundt 7,4 milliarder kroner. Dette det største anlegget Bane NOR noensinne har åpnet. Prosjektet en lenge etterlengtet utbygging som vil gi Grenlandsområdet et reelt togtilbud framfor det som var da banen slynget seg langs Farrisvannet. Når vi åpner dette prosjektet, så vil vi få en reisetidsreduksjon på 22 minutter, altså fra 34 minutter til 12 minutter. Økt kapasitet, bedre komfort for de reisende, vi bedrer sikkerheten. Utbyggingsprosjektet Farriseide Porsgrunn en del av Bane NORs storstilte intercity-utbygging, som altså en utbygging av dobbeltspor og høyhastighetsbane i 3 retninger ut fra Oslo. Vi har bygd et av de største prosjektene som noen gang igangsatt i Norge. Dette Hallevannebrua. Den nesten en halv kilometer lang og ligger i Larvik kommune. Vi har hatt veldig komplisert fundamentering på flere av bruene. Fundamentering ned til fast fjell. Bruene forankret med solide stålrør, så vi vet at fundamenteringen av god kvalitet. Det mange arbeidsoperasjoner som foregår samtidig på et så stort og komplisert prosjekt. Alt fra tunneldriving med boring, sprenging, sikring med sprutbetong som her, til opphenging av membran for vannsikring. Her skjøtes sveisene med varm luft for å få lage et helt vanntett velv i tunnelen. Deretter det montering av betongelementer som utgjør den endelige vann- og frostsikringen i tunnelene. Midt i all byggingen det også viktig å tenke på omgivelsene. Miljøoppfølgingen detaljert og omfattende. Her kartlegges fiskebestanden i en nærliggende bekk. Vi startet å bygge dette prosjektet i 2012, toppåret, altså da vi hadde høyest produksjon, ca. 2 milliarder per år. Da var det ca. 1000 personer som jobbet med dette prosjektet. Og kanskje det beste av alt, vi har ikke hatt noen store alvorlige ulykker så lenge vi har jobbet med dette anlegget. Og det ikke noe selvfølge når man som vi har nedlagt over 5 millioner arbeidstimer fra 2012 til fremtiden. 2017 og 2018 markerer innspurten på prosjektet. Da kommer jernbaneteknikk inn.
natt, så er det slutt for godt. Da blir det nytt dobbeltspor til Porsgrunn. I 136 år har toget fulgt det samme sporet som slynger seg langs Farrisvannet. Mandag 6. august stengte strekningen Farriseidet-Porsgrunn. Det har vært en suksess fra start og til nå, like før åpning. Vi har hele tiden vært i rute, både framdriftsmessig og økonomisk. Vi vet at kvaliteten på det vi har bygd er bra.